I dag så skal jeg lage en ny video med de fargene her, og denne her er et Blue Hour. Det er veldig viktig å bruke en primer under øynene, og jeg skal bruke Eyeshare Peach Silk. Noe annet som er veldig viktig, som du kanskje ikke selv tenker så nøye på, er at gode koster, det er faktisk halve jobben. Her har jeg tre forskjellige. Den bruker jeg overalt. Crease. Det er den bua, og så en litt mindre enn i tilfellet jeg trenger det. Første steg, jeg skal sminke det ene øyet, og du ser at det er litt sånn mørk ned på øyelokket. Typisk problem. Det er at jeg legger primeren. Primeren gjør at det sitter mye bedre, og så blir fargene mye mer intense også. Du gjør det sånn. Som å ikke tenke så mye på at det er skimmer på denne her, for dette her er bare for at alt skal feste seg. I tillegg så skal jeg også ha en helt lys øyenskygge. Jeg kan jo ta den her. Så dere ser bone-fargen som er i Naturally Matte. Den kommer jeg til å bruke her oppe. Den finnes også i en single øyenskygge som lå en eller annen plass her. Det første som jeg gjør nå, det er at jeg skal begynne med den blå fargen. Den legger jeg nede på lokket. Det er den eneste av disse her som har litt skimmer i seg. Så selv om jeg er voksen dame på 51, så er det greit å skimre litt grann der nede. Se. At den er ganske... Det blir ganske sterk. Hvis man legger det uten skimmeret, eller uten primer, mener jeg, så blir det litt annerledes. Nå skal jeg ta den svarte. Der jeg tar tunga litt rett i munnen. Jeg legger den i global linja. Drar den litt opp. Og dere ser, nå ser det ut som jeg har fått en blå veis. Det som jeg skal gjøre nå, det er at jeg skal blende dette her. Og det jeg også skal gjøre, det er at jeg skal bruke den lysgrå. Inne i kroken. Noen kan like å bruke den her oppe. Der oppe så vil jeg da bruke den som heter Bone. Skal vi se den. Tok en fjerde koste i sin viste dere, fordi at jeg må ha en som ikke har noe av det mørke. Men når jeg legger den lyset der, så ser dere at jeg får et veldig løft. Og jeg har ikke lyst til å ha grått der. Det skal i hvert fall ikke ha noe skimmer der. Dere ser her. Det som jeg tenker når jeg legger det, det er at dere ser formen på øyet. Så når jeg lukker øyet nå, så tenker jeg at jeg skal se et øye her. Noen kan like å dra den litt ut. Men det jeg gjør da, det er at jeg tar ikke på mer, men jeg bruker det som er igjen på denne her. Til å få den utover. Jeg liker jo egentlig å stå inn til et sminkespill, så jeg ser litt ekstra godt. Her. Det som jeg skal gjøre nå, det er at jeg skal ta en litt mindre kost. Den viste heller ikke til dere. Og så skal jeg bruke sprayen, for da blir det mye mer intenst i fargen. Så tar jeg også den svarte. Nå skal jeg lage en eyeliner. Her skal vi leke oss litt mer. Vi kan for eksempel, hvis vi tar litt av den blå nå,
kan jeg kanskje ta litt av den her. Ikke mye, jeg liker å ha fokus oppe. Og så skal jeg straks komme tilbake med øyevipper på. Nå har jeg fått på meg mascara, men altså vipptanga, det er den må til. Se hvordan får vippene oppover. Ikke hold for lenge, men heller flere ganger. Sånn. Gud, jeg burde jo virkelig sminke øynene mine litt oftere sånn som dette her. Det var jo innmari kult. Hva du syns? Med det samme vi er i gang nå, så skal jeg vise dere hvordan dette her blir uten å legge primer på. For da blir det litt annerledes. Skal jeg prøve å gjøre det samme? Blått først, da tar jeg den andre enden som ikke har vært våt. De har mye pigment i seg øyenskyggene her, de er veldig enkle å legge. Dere ser at det blir ikke så intenst. Som jeg la med primer. Blått først. Bare på den svarte. Den er jo, det er ofte lurt å gjøre sånn. Legger den sånn, så drar jeg den litt ut. Litt mer akkurat på den kanten der. Der har jeg litt heng. Og så tar jeg, skal vi se, litt av den grå var det vel. Inne i kroken. Uten primer så festet han seg på samme måte. Man må bare bruke litt mer tid der. Så øverst oppe så vil jeg ha den bone-fargen som er her. Og så til slutt. Skal vi se, eyeliner måtte vi ha. Få fukt på den. Eller selvfølgelig bruke vanlig eyeliner, eller mystical eyeliner. Enten i grå eller i svarte til den her. Sånn. Så skal jeg bare blende litt mer. På den. Men dere ser at dere ser det mye svakere her borte. Jeg får liksom ikke lagt det egentlig heller så fint som her borte. Det som man kan gjøre, så jeg skal vise dere. At jeg taper litt fukt på den, for det, da blir jo øyenskyggene mye mer intens, som jeg har sagt. Men primer, ikke sant, det er jo et utrolig bra hjelpemiddel. Så dytter jeg det forsiktig på. Det er alltid lurt å ta for lite først, og så med. Dere ser nå, når jeg legger på litt fukt da, så blir fargen mer intens. Da begynner det å nærme seg litt. Så er jo øynene litt ulike. I utgangspunktet er jeg litt tyngre her, så jeg må løfte den litt opp.
Men nå begynner jeg å bli klar for disco, yes! Der. Jeg kan jo ta på vipper på det øyet også. Øynene er på plass. Fylle litt ut. Noen som blir med ut her. Og så er det lurt å avslutte med sprayen. For det fester også enda mer øyenskygge. Er dere klar til å prøve dette her? Det er en ting til jeg må vise dere, for det jeg pleier å gjøre når jeg skal pynte med litt ekstra, det er å bruke en eyebrow pensel for å gjøre øyenbrynene mine enda mer markert. Og måten jeg gjør det på, det er at jeg bare lager litt sånn korte streker bakover. Her skal jeg gjøre det på andre siden med, og her borte så har jeg et lite hull her der jeg har mistet litt hår. Nå har jeg jo allerede hatt på eyebrow gelé. Så nå vil jeg bare markere mer. Gjør det sånn. Kunne jo ha gjort dette her til daglig med, men jeg må jo spare noe til jeg skal på fest, tenker jeg. Ser dere? Nå ble det mer markert der, og det synes jeg er ok.